Men här som du. Välkommen till Mattias spelar Lego Star Wars The Complete Saga. Då är vi tillbaka här och vi ska continue story. Eller fortsätta historien som du säger. Vi är på sista banan av Attack of the Clones. Så det är den värsta filmen i hela Star Wars-serien. Förlåt. Kan det att episode 2 blir dåligare? Som jeg sa i forrige episode, så skal vi kjempe mot han. Det klarer vi. Vi er sannsynligvis løpet av denne episoden. Han feige Count Dooku. Det skal vi klare i løpet av en episode, vet du. Jeg er fortsatt på den der character stud, så det skal bli enda enklere å få True Jedi. Jeg begynner med å komme til å ta alt det der, fordi at dere kan ikke tenke å ta alt. Og jeg vet det, det er egentlig litt juks, men jeg bryr meg ikke om det er juks eller ikke. For det er egentlig litt lovlig juks, men siden man kan få det, eller noe. Og det er på en måte noe man ser hvor man vil trenge det. Og jeg bruker jo så veldig mye tid på å true det, så det er at det som jeg bruker litt kortere tid kan godt være en god ting, det, egentlig. Til dere som ser på. Tenk litt over det. Det kan være en god ting. Ok, jeg må være en sånn der Gungan, eller han der General Grievous. For det er de som kan hoppe sånn veldig høyt. Nei, jeg ødelegger kjøretøyet, altså. Sånn. Ja, ah, nesten. Det må helt sikkert være en Gungan eller General Grievous der også. Skal prøve seg da. Skal prøve seg. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Dette her igjen. Ikke så lett. Der ja. Der ja. Ny cutscene. Det er ganske enkel kamp egentlig. Alle gode kampene her er ganske enkle egentlig. Sånn som dere husker, så har det jo egentlig vært ganske enkle alle sammen. Det er liksom, i de fremtidige spillene, så har i de nyeste spillene, så har de blitt sånn litt vanskeligere, fordi at de har liksom puttet inn litt mer puzzles inn i det. Så nå er vi endelig Yoda igjen. Første gangen siden episode 5. Nå er det vel. Episode 5. Hei, dø. Jeg driver jo collective penger her.
Sånn. Oh. Oh. Jeg bruker jo hovedet som skjold, på en måte. Oh. Han kom. Men han kan ikke hjelpe oss. Han er ikke noen grunn av. Ok. Oh. Nei. Ah. Boom. Ja da, du kan få ta det siste slaget. Haha. Det gikk jo fint, og hvor mye tid har vi her igjen da? Vi har 8 minutter igjen. Ja, det gikk jo kjempefint det her da. Jeg ser det hvor enkle disse kampene her kan være. På de gamle spillene. Ok, da har vi episode 2 i boks. Da er det episode 3 som står for tur. Og det er siste kapitlet i, på en måte da, i denne serien. Så vi er snart innenfor den siste biten av denne serien da. Jeg glemmer til å bli ferdig med dette her da, sånn at vi kan komme oss litt videre. Finish story. For jeg må tilstå at jeg begynner å bli litt lei av å spille Lego Star Wars. Det vet jeg. Oi. Sånn keiseren, vet du. Hva er det som skjer her? De planlegger noe ondt. Men hva kan det være? Det er 3,7%. Ok, da har vi 5 av 6 episoder fullført. Eller 5 av 6 filmer, for å si det sånn. For de som ikke har skjønt det. Hver Star Wars film kalles episoder. Det er derfor jeg sier at vi har gjort 5 av 6 episoder. Når jeg egentlig mener 5 av 6 filmer. Så kan vi litt forvinne. Før vi starter på episode 3, så er det noe jeg vil sjekke. Ok. Ups. Skal vi se her. Nei, vi mangler fortsatt noen av bounty hunterne. Så vi sikkert møter på i episode 3, skal vi se. Django, hvor er Django? Der er han, ja. Du vil kjøpe han. Så... Sånn. Django, fett. Så har vi begge... begge fettene, vet du. Det kan være litt stas å ha begge. Da er vi med i spillet, husker dere hva jeg fortalte om han og sverdet hans? Se der. Ok. Men jeg tror ikke jeg skal spørre noe mer om det. Så da kan vi begynne her. Dette er siste del av spillet. Så vi begynner med slutten. Battle over Coruscant. Enda en sånn der flyvebane. Hvor mye tid er vi har nå? 5 minutter, vi kan begynne på den, tenker jeg. Hmm.
Han. Jeg skal styre de her. Jeg håper jeg får styre Oboens. Jeg synes egentlig at jeg liker Oboen. Men det gjør ikke noe om jeg får styre Anakin sin. Siden den er gul, og gul er min... Ah, jeg får styre Anakin sin. Ja vel. Her er det litt sånn forvirrende å styre, for dette... Det er litt sånn forvirrende controls. Det er liksom... Opp og ned er det motsatt av hverandre, når det gjelder controlsa. Så det er sånn, det er vanskelig å... Jeg vet ikke hva som er hva. Det er liksom sånn at alt er opp ned i universet, selvfølgelig. Men du... Og det der kommer nok sikkert til å skje mye. Og vi krasjer. Og det skriket der har du brukt i mange filmer, det vet jeg. Åh, det har du brukt i så veldig mange filmer. Ja, dette her er ikke lett da. Det... Ah, faen, ass. Åh, jeg husker at det er dårlig min fra denne banen nå, når jeg tenker om det. Ja. Faen. Jeg tror det er meningen at jeg skal komme meg under. Sånn. Nei, det var det ikke. Faen. Ok. Dette går veldig dårlig. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal gjøre dette her. Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal komme meg videre nå. Jeg klarer jo ikke å treffe noen av de der. Det er jo greit. Noen må på siden. Jeg tror vi stopper å filme der, for... Det er å drite meg ut noe mer. Hvordan er dette her mulig? Seriøst. Seriøst. Hvordan er dette her mulig? Det skal være så noob nå. Han har blitt så flau. Seriøst. Men da stopper vi å filme litt der, og så... Der fikk vi endelig det til. Oi! Ja! Snakk om å få det til da. Sånn. Nå kommer den og snur. Ut. Fanken altså, dette er litt intent. Men dette her er intent, ass. Jeg bare skyter sånn gale, sånn at jeg kanskje kan få penger hvis jeg skyter noen av de der, for eksempel. Det var ikke meningen.
Det er veldig vanskelig å stoppe nå. Der ja. Så ja, da si takk for nå, ha det bra. Takk for at du var med og så på, og håper du vil følge med på neste episode, hvor vi fortsetter videre her på det vanskelige og intense stedet. Så ha det bra.